Har du Jag ska använt träffa din dig. emoji? Ja, profilbild alltså. Sen som en ja, mögel från GTA. Sån ja. Ja. Kaj svarte. Har du... Ja, Kaj svarte fordi er han too backmarked. Nei, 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 nei. Du tok det bra den gangen vi hentet TV-en din. Det var jeg. Det er bare så svarte ut av ingenting, og så tenkte jeg ikke over at de så svarte folkene sto ved siden av. De ser svarte folkene. Jeg beklager, Mark, hvis det her er litt kjedelig for deg, altså. Nei, altså, jeg er noe vant med det, da, men... Jeg liker Wild West-videoen som kommer når du skårer. Det er noe kul, altså, å rikosjere her, vet jeg. Hvorfor kan ikke jeg se bildet, by the way? Nå hører du den snart igjen. Kanskje jeg med her. Fordi jeg er på PC. Så jeg kan ha copyrightet bildet. Siden jeg er på PC, men PlayStation kanskje har det. Nei. Og så får boost der, ja.